Velkommen til en helt ny vlogg. I dag vi på vlogg 100 og... Er det å spille spillet, skjønner du? Vi på vlogg 100 og... Nei, 214 vi på. 214. Og vi nå på en restaurant. Vi har bestilt mat. Og hva har vi fått her nå? Burger. Hva slags burger det? Cheese. Har du en sånn sang? Nei, den så god ut da. Ja. Nei, jeg har ikke mistet en runde. Kjennes litt. Nå koser jeg meg en Red Bull. Ok. Og vent mat. Nå pizzaen her. Var det god pasta? Ja. Var litt lite kjøpt. Ja. Var det god salat? Det var veldig, veldig godt. Var det en god burger? Ja. Bra. Det var grei pizza. Så, ja, dere er egentlig alle visere hvor vi pleier å sitte. Altså, vi sitter på sånne strandsenger, ser sånn ut. Der sitter Ligge Mathias. Og vi har liksom alltid kapret området her, da. Men de sengene er ganske chill. Det er sånn du kan slå opp de der greiene her, slik at hvis du ikke har lyst på sol i ansiktet, så slipper du det. Men, nå er det siste dagen vi skal være her. I morgen så skal vi ikke på stranda, tror jeg. Vi får se, det er siste dagen i morgen. Så, oi, håret mitt er begynt nå, da. Uansett, vi er ferdig på stranda for i dag. Nå skal vi ta den private båten vår tilbake igjen til øya vår. Nå er vi hjemme. Her er huset bak. Her bor vi. Er du da, pappa? Her bor vi. Ja, her bor vi. Har vi sånn kul? Rudeira 20. Ja. Det er en putt i Rudeira. Ja. Så går man her, så vasker om der. Så her sover tjeneren vår. Her er døra vår, da. Se voksne der nede. Ah, ferdig med dusje. Men, oi, det var en tøff genser. Hvor er det du har fått tak i den da? Jeffrey.no, link i beskrivelsen. Fett! Ja, det kan gå. Takk. Jeg betalte han for å si det. Soy el fuego que... Det var da den her sangen. Det heter fortisk, det heter Fuego. Avlogg på en skjerp, den dritkul. Ok, så velkommen til leilighet slash house tour greie 2017. Først av alt, så skal jeg ta og vise dere hvordan huset ser ut her oppe nifra. Sånn ser da huset ut. Flatt tak. Vi har jo den leiligheten, og så er leiligheten under også, men der er det nesten samme, og så er foreldrene våre der. Så vi kan ta og vise dere hvordan det ser ut der inne først. Så her har vi gangen. Gangen er fin. Her har vi et speil. Og vi får nå åpne den for å legge skoene der. Her inne er et rom, men der er det noen nå. Her inne er soverommet vårt. Her sover jeg og Mathias. Hei, Mathias. Der er sekken min. Her er det et speil. Der har vi en TV som vi har brukt masse. Her har vi maleri som vi har sett på ingenting. Ja, det er litt skummelt. Og så her er rotet mitt da. Skapet. Jeg henger opp skjorta min, og vi er så jævlig flink, he? Hæ? Unnskyld, mamma. Ellers, så går vi videre. Her har vi da stua vår. Hallo! Hei! Det er badet. Så dette er badet vårt. Alt her er rotete, men vi har en syk chilldusj. Sånn der, sånn der. Kommer fra siden også. Vi kan sitte veldig, veldig chill. Vi kan slage bastu der inne og trykke på den. Skal vi kjøre nå, men... Martha sang, do. Så badet vårt er kult. Her er stua vår. Veldig fint. Her er kjøkkenet vårt. Veldig fint. Med sånn. Og så har vi sånn. Så har vi sånn. Og så har vi vannkoker. Og så har vi sånn. Så kan vi åpne. Ah, shit. Så har vi sånn. Så har vi masse rart. Vi er i kjøkken, og Lise er hjemme. Uansett, vi går videre. Der sitter jeg og jobber. Her har vi høytalere som ikke funker. En TV. Alex, en sofa, en balkong. Dette er høydepunktet. Vi har en stor balkong med City-gruppe.
Der inne er rommet mitt, hallo! Så, her er utsikten. Åh, veldig fin. Åh, hei solen. Veldig fin utsikt. Veldig fin utsikt. Jeg tror jeg, det er splitt langt bak der. Men så titter ned på de voksne. Nå er det ingen her, men de pleier å sitte liksom her da. Så jacuzzi der, folkens. Ja, jacuzzi! Jacuzzi! Det har vi vist en gang før, men. Så en lille leilighet vår. Liten og fin. To soverom. Jeg liker den. Jeg trives veldig godt her. Jeg kunne bo der liksom. Alt er så billig. Det koster jo ingenting å bo her. Jo, de betaler faktisk 30 000 for hver en uke, så... Drep meg. Men! Butikken sånn er veldig billig, ja. Og ellers så er det veldig fint. Du, jeg synes det er fint å bo her. Trives du å bo her, Alex? Ja. Ja. Trives du å bo, Mathias? Ja. Og så må jeg ikke glemme lyskronen, da. Jeg dunker i den her kvelden. Så yeah, very nice, very nice. Nå får vi snart besøk, men... Jeg vlogger! Nei, heller... Ok, la oss gå inn igjen. Oh my god, vi har fått godt... Oh my god! Har vi fått godteri? Marius, kom! Må si hei til vloggen! Hei! Hei! Takk skal du ha! Vær så god! Ha sett! Alle søte gutter trenger søsaker! Kyss og klem! God morgen! God morgen! Har du handlet frokost? Nå er det snart frokost. Nå, digg. God morgen, folkens. Jeg fikk ikke tid til å ende gårsdagens vlogg, for at vi dro ut, spiste, og så hadde jeg glemt minnekortet mitt, så da... Det ble en litt sånn kort vlogg, men jeg håper litt med for det. Håper dere likte house touren og sånne ting, så... Ja, vi ses igjen i morgen. Hvis du likte videoen, ta en tommel opp, så du ikke er abonnert, så må du huske å gjøre det. For vi er for øyeblikket den raskeste voksne daglige vloggkanalen i Norge. Og omtrent den eneste. Uansett, vi ses igjen i morgen, folkens. High five.